Hejsan och välkommen till Plants vs. Zombies Garden of 2. Och idag spelar vi en Infinitive Mode. Och vi tänkte att vi skulle få 30 000 såna här kristaller. Och det fick vi. Det fick vi. Så då får vi kanske en legendary character. Det må vi få. Det må vi få. Jag tror det är garanterat. Och så mega chest. Ja. Det er regnbue. Please, si at det blir noe jeg flyr på. Hva får jeg? Punken! Hva fikk jeg? Jeg fikk en del til en party pirate. Jeg fikk en del av en legendary pirate. Jeg fikk en, og det var også en legendary, jeg fikk en del til den. Jeg fikk Party Pirate jeg også. Jeg vet, jeg fikk beina. Oi, jeg tror, jeg går, samme her. Helt likt. Jeg trodde man skulle få... Men det, herregud, det er legendarisk, så det er veldig vanskelig. Nå, vi trenger bare å spille det fire ganger til, for 4 ganger 30 000. Så det er 100, vi trenger 120 sånne kristaller for å få inn. Vi trenger 120 sånne kristaller. Ok. Så hva gjør vi nå? Skal vi... Party Pirate, det er litt sykt. Ja, det synes jeg er god. Hva er dette? Ja, ok. Så skal vi spille litt en runde med multiplayer da. Ok, men det kan vi gjøre i neste episode, for det kan ta for lang tid. Men jeg skal gi dere en bonusfilm på slutten av denne videoen. Når jeg åpner pakker og får den veldig, veldig bra. Jeg tror det var den helligste dagen min i Plants vs. Zombies Garden of 2. Så snakkes i neste video. Hei, sånn og velkommen. Og en ny video er det nå. Vi skal spille Plants vs. Zombies Garden of 2 igjen. Og i dag har jeg over 500 000, så jeg tenkte at vi skal kjøpe litt pakker. Så først kan vi begynne med en sånn pakke. Skal vi se hva vi får der. Ok. Du fikk... To stickers til en karakter, og jeg trenger bare en for å få den. Det var veldig sjelden. Nå kan vi åpne en sånn, ja. Og en ny allstar. Å, man synes det er kul. Wow. Han kjører motocross. Ok, en til. Det var ganske gøy til å åpne sånn, ja. Hva får vi nå? Åh, vi fikk Electro! Åh, han er synssykt bra! Ja, bra! Ok, enda en. Åh, vi fikk en ny Sunflower. Men den er ikke så veldig god. En til. Åh, en ny Superhero. Electro. Åh! Jeg fikk en ny pakke til denne. Det er fordi jeg hadde fra før til den, så fikk jeg den igjen. Ok, kanskje ta en til. Ja! Ja! Ja, jeg fikk den som jeg ønsket meg best. Åh! Sniper Cactus! To ting i en pakke som er synssykt bra, som jeg ønsker meg mest. En Sniper Cactus. Og nå har jeg alle Foot Soldiers. Og trenger bare en del av Sniper Cactus, så har jeg den. Hun er så god.
Bästa dagen min. Bästa dagen min. Jag vet inte vad jag gör nu. Nej. Shit. Hur fick jag nu? Nej. Okej. Vi sitter en till pocka. Vi ser på en ting till. Nej. Shit. Får hela tiden två ting. Hvis jeg får två delar av han så har jag alla enjoynerna. Nej, helt otroligt. Det bästa dagen mitt. Nej. Och så har jag han där. Nej. Och så kanske jag öppnar med mig. Men jag kan öppna en till sån, ja. Nej. Och i den kan jag kanske få Okej, då öppnar jag. Nej, kan inte Søren. Åh. Herregud. Vad fick jag idag? Det är helt otroligt det där. Oh my god. Kanske vi kan öppna en till plantorna kanske. Där kan jag få. Helt otroligt. Det är den sunflowern. Jag känner den sunflowern. Det är som vi kan kalla dem för zombie flower. Okej, kan vi köpa en till? Vi kan köpa denna. Ja, det gör vi. Oh, ja, så det var ganska bra så. Nej, men oh shit, det fick han bra. Det var många på en video. Hoppas du kan subscribe och likar och kanske lägga en ny kommentar. Shit, hvordan fick jag det till? Okej, i nästa video ska jag visa när jag spelar de där karaktärerna i multiplayer. Så det blir ganska bra. Och så den nya Alstaren, Kordan, det är han där. Och nya Futsonen, Halle nu. Jeppe, det är han där. Okej, så nästa video så ska jag visa er när jag spelar det. Så det blir ganska käckt. Och vi ses i nästa video. Husk som jag sa.